Med Spotify Premium musikken din overalt. På alle enhetene dine. Du kan spille av alt du ønsker, direkte, uten reklame. Med høyeste lydkvalitet, og du med lastende låter for å høre den for deg. Så uansett om du befinner deg på et fly, et tog, eller hjemme I stua, alltid favorittmusikken din med deg. Klikk på banneret for å finne der. Hva ville vært den beste gaven til en du glad? All favorittmusikken deres. Et Spotify Premium. I tilgang til ubegrenset musikk på alle enheter. All musikken de elsker. Når de vil ha den. Klikk på banneret for musikken I gave. Nei, men har du sett på magen? Jeg har 20 kilo ekstra på magen. Med en stor styr må jo være under stor tak, så jeg håper trykker opp en dames mag. Så jeg raser rundt og stannet. Har du stått ut, Jens, ja? Så jeg raser ned på stranda. Hvorfor?
Wanna hear you scream. We'll be right back.
Bad user. It starts with one thing. I just